Nå skal jeg ha en bokanmeldelse om boken Svanesang. Forfatteren er Kari Bøge. Den ble utgitt i 1988. Og forlaget er H. Askehog og Co. Inndeling av kapitler. Det er ingen kapitler i den, men det er tre forskjellige historier som krysses. Så den hopper fra å snakke, altså fra historie til historie, flere ganger i boken. Det er en ungdomsroman. Og så forfatterskap. Den, altså Kari Bøge skriver veldig mye voksne ungdomsbøker. Ikke så veldig mange barnebøker. Altså voksne ungdomsromaner. Så denne er jo veldig typisk i hennes forfatterskap. Og så er det litt sånn om innholdet. Svanhild er 17 år og er fanget i narkotika- og prostitusjonmiljøet. Og en dag gjør hun noe hun ikke burde gjort, som gjør alt mye verre. Og narkotikamiljøet er beinhardt, og det får man lese mer om i boken. Og så er det en annen av de tre historiene. Turtelduene Fanny og Nick er to helt vanlige ungdommer som kommer bort i en farlig situasjon, som da krysses med Svanhild sin. Så de har på en måte, det er flere sider av en ting. Og så er det den siste historien på en måte. Er Sheila, som er fra New York, og hun drar til Norge jobb på grunn av jobben, ja. Og i Norge så skjer det noe som aldri burde ha skjedd, som altså da har noe å gjøre med to andre historiene. Så de krysser veier og ja. Så er det en personbeskrivelse, da valgte jeg å beskrive Nick, som er en ungdom i boken. Han flyttet fra et sånt fint strøk, sosestrøk kan man kalle det, hvor man var selvstendig og gjorde ting selv, og annerledes måter enn det de gjør der han flyttet til. Og da havner han litt utenfor av den gjengen eller guttegjengen og sånn, og blir litt mobbet for det da. Og så har han et ganske annerledes syn på jenter enn de andre guttene, og det gjør han ganske forskjellig. Og så er det sånn litt referat hvor forfatteren sier: i drømmene hadde han Fanny, og i virkeligheten kunne han i hvert fall streife verden hennes. Og det sier da litt at han har tenkt ganske mye på henne ganske lenge. Og det er ganske forskjellig fra andre gutter som liksom player, eller som er player, som liksom hopper fra jente til jente. Og så er det beskrivelse av sted, tid og miljø. Det er forskjellige plasser rundt om i Norge. De er ikke på ett sted, og så er det litt fra New York også, men det er ganske vanlig miljø. Det er ikke noe fantasy. Altså, de snakker om Karl Johan og Arendal og sånn. Det er blant ungdom. Kanskje 1, 2, 3, 2, 3 voksne i løpet av boken. De skriver i nåtid. Eller, nei, glem det. Det er i nåtid, kan man si. 1988 og 2000 er ganske nærme. Og jeg merket ikke at den var skrevet i 1988 før jeg så på utgivelsesåret. Så den er skrevet ganske sånn moderne, kan jeg si. Og så er det litt sånn, de fleste er vanlige ungdommer, altså snille, jeg holdt det på å si. Men så er det noen kriminelle som da gjør disse farlige situasjonene, eller skaper disse farlige situasjonene. Den er lett å lese gjennom, altså det er flytende. Og jeg klarer å lese gjennom linjene noen ganger, altså som forfatteren skriver, men mener noe annet sånn. Men alt i alt så synes jeg det var en ganske dårlig bok, egentlig.
Det var skuffende fordi at jeg var, det var noen spørsmål jeg hadde sånn midt i boken, eller i løpet av boken, som jeg trodde jeg skulle få svar på slutten, men det fikk jeg ikke i det hele tatt. Og så til slutt, jeg... Nei. Altså, hvis jeg skulle gitt en terningkast, så hadde jeg gitt den 3. For den var ikke helt min smak, og jeg synes den var... Jeg ble litt sur, for historien var ganske bra. Men slutten har veldig mye å si, og den var ikke bra, så det var alt. Takk for meg! Ha det bra!